Jeg får først fortelle litt om meg selv. Jeg 1928-modell, og jeg var 12 år da krigen brøt ut i Norge. Jeg 4. generasjon som bor på Odane. Min oldefar, Halvor Halvorsen, han var leilending på Odane, men så fikk han kjøpt gården i 1858. Bestefar, sønn igjen, han overtok da gården i 1891. Og min far, Hans Christian, han overtok da gården i 1939. Han investerte i ny hest og to kuer og noe gårdsselskap, og satte seg jo i gjeld, men det skulle vise at han fikk liten glede av gården. Annen verdenskrig startet jo i 1939, 3. september, og 9. april 1940 ble Norge invadert. I de dagene som kom var det stor aktivitet både i luften og på sjøen. Flere skip ble torpedert rett utenfor skjæra her, fra Svenner og inn til Tvistheim. Det kom brun olje i land på strendene i distriktet. Døde mennesker, hester, masse høy og halmballer og mye annet. Og i Larvik ankom stadig skip med tropper og utstyr. Så var det det, det var jo masse som kom i land etter de torpederte skiva. Og jeg var jo vant til å gå på strendene for å kunne gå. Og da sier far, nei, nå er det så mye farlig som kommer i land på strendene, nå får du ikke lov til å gå alene. Men jeg maset jo, og maset, og så sa jeg, hvis jeg lover ikke røre noe som kan ligne på min da, får jeg lov da? Ja, ja, du får for lov da. Og da var jeg jo tidlig oppe på morgenen, for det var jo også andre som gikk på strendene. Men nå var det jo også veldig mye rart som kom fra de torpederte skipa, alt som kunne flyte da. Så jeg var tidlig oppe, og vi har en strand som heter Steinklova. Der var jo ikke helt lyst enda når jeg kom ut der, og det var som et eventyr. Jeg kan lukke øynene og gjenoppleve det en dag i dag. Det var for det første en gråmalt flaggstang med det tyske krigsflagget på. Det var en liten rorpinne til en jolle, spesiell rorpinne. Det var en tysk matroslue med gullbokstaver, som det stod krigsmarine med lange sløyfeband. Det var strødd med sigarettpakker, det var hengekøyer, ryggsekker, bokser med tobakk. Ja, jeg kunne regne opp en hel masse. Men nederst i stranda, der var det noe veldig mystisk, delvis dekt av tang. Jeg hadde jo lovet, jeg skulle ikke røre noe som kunne ligne mine da. Jeg hadde stakk frem en knast og et handtak eller noe, og det så skummelt ut. Så jeg gikk jo hjem og hentet far, og han ble med ut, og nysgjerrigheten tok jo over han. Han løftet forsiktig da, og så skvalpet det inni, så da kunne det ikke være mine. Så vi tok og bar den opp og gjemte oppi noen bresker oppi der. Men så hørte vi at fiskerne i havnet også hadde finnet sånne tingester på sjøen, så det viste seg at det var bensinkanner. Og bensin var jo evig greie, det hadde vært rasjonering i et år, og fiskerne fikk bare noen få liter i måneden. Og flere hadde jo finnet sånne på sjøen, og en jeg kjente veldig godt, pratet mye med, særlig etter vi kom til havna og måtte flytte. Han hadde en liten kogg med en 3-hester sløypemotor, og han krykkar, fylte opp tanken og sveivet i gang. Og da ble det liv i sleitene. Han fløy ut, som vi sa, til Filisota. Og han fikk ikke stoppe han, han røstet av pluggledningen, og han stengte tanken, og ingenting hjalp. Det ble høyere og høyere turtall på motor. Så hoppet han i land på 3 steg og stod på brygget. Endelig så stoppet motor. Så visste han det, det var høyoktan flybensin. Og den Erika da, den stod der.
den heter jo Jerikanne, det kan jeg fortelle litt om etterpå. De var så effektive og anvendelige at de allierte laget de under krigen, produserte akkurat makan i tusentall, så kalte de de for Jerikanne, for det var jo sånn slangord på tysker, som tyskerne sier Tommier og mengesmennene. Så dermed så, så var det altså flybensin til de kantene. Ja, så var det, det første påbud som kom etter 9. april, det var å blende. Og det var veldig strengt. Det var stadig patruljer ute for å se om det blenda skikkelig. Det var både soldater, tyske soldater, og det var også norske som passet på det. Så kan jeg jo ta med litt historie om en som heter Jespersen i Larvik. Han bodde på Langestrand. Og han stamma, men det var en hyggelig kar, han var umettelig på skrøner og fortellinger. Og så var det en dag under krigen, så banket det på døra, så var det en tysk patrulje. Han måtte komme ut, og så kom jo Jesperen ut da, og så var det en liten lysstrime under kjøkkenvinduet. Og så ble Jesperen harm, altså. Jeg blenda for flymaskiner, og ikke for ubåter. Nå var det ikke rasjonering til å begynne med. Men etter hvert i mai så ble det utstedt brødkort for brød. Men ellers var ikke det andre rasjonert. Det kom jo da etter hvert. De første tyskerne som kom til havna, de kom i juni 1940. Det var soldater fra Luftwaffe. De skulle bemanne den kystvaktasjonen oppe i Havneberg her. De hadde gråblå uniformer. Og det, de ble da, på gjestgiveriet, ble de da rekvirert plass for de. Og de hadde en norsk dame som kokte for seg og stedde for seg. Vi merket jo tyskere ute i fjellet hos oss. De gikk der med kart og peka og satte ned pinner. Og vi trodde jo ikke spørre hva de drev med. Men det så ut som de planla et eller annet. Ja, så kom vinteren igjennom før. Der var det veldig kaldt. Det var fra 16 til 24 grader. Og det lå jo skip fastfryse ut på Langesundsbukta. De kunne kjøre med bil fra Langesund over til Kragerø og Jomfruland. Og vi kunne gå på isen helt ut til Skarvane her, ute, nesten ut til Tvistein. Og så fikk far brev fra lensmann Irgens at bestefars kårbolig ville bli rekvirert for en tropp tyske soldater. Det gikk jo i skikkelige former. Det satte beskjeden, fikk bedrehus og skolen. Og like etter så kom soldatene. Det var elitesoldater fra et infanteriregiment som skulle holde vakt på kysten, for da hadde det vært rei på, på Vestlandet, på Måløy og Svolvær, Lofoten. Og Hitler var da redd for invasjon, og de soldatene da skulle holde vakt på kysten. Og de som kom til Oddane da, de flytta inn i kårhuset til bestefar. Der var jo kjøkken, og de kokte jo mat, og de hadde samband ut til Mølen i en røys der. Der hadde de en MG-stilling og bygde en liten hytte oppi av røysene der som det var parkering tidligere. Så hadde de telefon, felttelefonsamband ut til Oddane. Det samme var ute på Mauresundodden, på den høyeste toppen der. Der lå det et lag med maskingevær. De skulle passe kysten.
Og hver dag så gikk det en mann med rans, eller sånn matkonteiner på ryggen ut til de som lå på møren med mat. Og de som lå på bedehuset her, de avløste jo da. Så... Det hadde jo vært regn, ja. Så var det han... De hadde jo en kokk til koke for seg da. Og det var en sånn svær, korpulent fyr med hvit forkle og greier, jeg husker godt han. Han skulle stadig låne noe, og kom inn til oss da. Og en dag så kom en... Han stod eie. Eie? Visste du ikke hva eie var for noe i? Så fikk han et papir og en blyant. Og så tegnet han en rund ring. Og løk, sa vi. Nei, nicht schwibel. Ja. Eie, eie. Og så tegnet han en mer oval, oval sånn ring da, og så klopp, klopp, klopp. Ja, det er egg han skal ha sagt, det er egg. Han fikk jo ikke det da, men han fikk jo navnet Eie Hancock. Det var på Bedehuset da, der ble krakkene satt ut på bakken. Det var litt annerledes, prekestolen var der, inngangen var der, trappa. Og så ble det strøtt tykt lag med halm rundt veggene sånn, som soldatene lå på. Og på trappa, det var jo der da, utenfor Blombakken, stod det skiftvakt, stålhjelm, mønstergevær, påsatt bajonett, håndgranat i belte. Og vi guttunger, du var jo med på det du, Asbjørn, vi var jo på samme alder som omtrent. Vi sverva jo rundt de her soldatene, og vi fikk prøve hjelmene, og vi fikk holde gevær, og det var veldig stas, og så fikk vi sånne små drops, bom-bom, som de kalte det. Så det, vi var ikke redde for de soldatene. Og de oppførte seg også skikkelig. Så var det da på skolen, der bodde jo befalet, i antasje, og så bygde de stall i skolegården, som de hadde hester. Så vidt jeg vet, så tror jeg vi slapp ikke å gå på skolen, husker du det, Asbjørn? Vi måtte gå på skolen, ja. Men så var det han svære, han som passet hestene, var nok så korpulent da. Og Roald, han satt jo navn på han, Havretjukken. De alle de... Elitsoldatene da, som var her, de ble jo sendt i mai, forlot de her. De ble sendt nordover, for da planla jo Hitler Barbarossa, de skulle ta Sovjet. Og de soldatene som var her, de ble sendt nordover og inn i Finland. Men så kan jeg jo ta med Hartvig da. Han hadde jo brenn, alle hadde jo brenner den gangen. Ingen hadde innlagt vann da. Og tyskerne var jo hentet vann i brenten, til både seg selv og hestene, og det gikk en tysker i skyttel da, og hentet vann. Og Hartvig, han var og kikket i brønn hver dag, og syntes det minket faretruende. Men så var han ikke sikker på om han tolte nekte de heller. Men så forteller han, så er da sånn, så tok jeg mot dem, og så stille han på brønn. Og der kom en tysker med vannbøttene. Og så sier jeg til henne på tysk, niks mere wasser! Så drar han opp en svær revolver og står og sikter på meg. Ja, hadde han skjøt i? Hadde jeg dratt henne? Og da var han kanskje, jeg tror du snakket det igjen. Så var det i slutten av april, da kom det uten forvarsel opp Blombakken her, fire store kanoner, som ble tauet av noen svære hester, og de ble plassert ut på Oddane, på høyde med der, og de kanonene var erobret i Frankrike, da de i Frankrike kapitulerte i juni 1940. Det var 10,5 centimeter, og det var feltkanoner som var brukt på fronten til å skyte sperrer, her på Skrubjo, skyte på et bevegelig sjømål, så det var om å gjøre å få dem på dreieskive.
De spente kanonen fast på en dreieskive, det kan jeg bruke som vanskelig å forklare, men det var noe sånn. Og de soldatene som kom med de kanonene, da, de ble stasjonert i nærheten. Ammunisjon, det ble lagt opp i stabler rundt omkring på området. Og det kom massevis med piggtrådbunter og ståltråd og stolper som skulle brukes til å bygge piggtrådhindre med. Og en tropp tyske unggutter, de såkalte Hitlerjugend med armbind, de også kom og skulle hjelpe til. På fram i Larvik ble det nå serieprodusert lembrakker, og etter hvert som de ble satt opp, så kunne soldatene flytte inn i de. Jeg har en tegning av en sånn lembrakke bort. Og etter hvert økte anleggsvirksomheten, og på det meste så jobbet det 300 mann fra forskjellige norske firmaer. Det ble bygd ca. 30 brakker og en del lagerbygg. Så var det løpegraver, der var det per meter de hadde da. Og da la de ikke noe over, de sprengte sånn at stein blåste vekk. Når vi hørte det smalt, så måtte vi springe i dekning. Så ble jo den store kjøkkenbrakka, messebrakka, den ble påbegynt. Det var snekkere fra Walter Thornfeldt i Larvik. Han hadde jo både maler og murer og snekkere, og det var jo fagfolk. Og den ble ferdigstilt jula i 41. Og de andre brakkene, kommandantboligen, sykestua, og brakke 2, Reitland-brakka, ble også ferdig innen jul. Og det var jo veldig kaldt den gangen også. De fyra så omvannet stod helt rødglødende. På nyttårsaften 41, da brant sykestua ned. De fyra så hardt at ovnen datt fra hverandre på gulvet. Men det ble jo bygget opp igjen da. Og så kom jo organisasjonen Tott. De ble innkvartert på sjøstua. Og det var spesialister på fjellboring og tunnelboring og sprengkjøring. Støpearbeider, og to av de omkom under sprengning. De fylte da, eller de ladet 10 ladninger med forskjellig lengde på kjærlundet, og så gikk den første ladningen før de kom seg ut. Og da kan man jo tenke oss hvordan det så ut. Og på Oddane, før tyskerne kom, var det over 800 løpmeter med fint oppbygde steingjerder. Det var gravrøyser, 3 større gravrøyser på de høyeste toppene. Alt ble brukt under krigen og ødelagt, dessverre. Og de steingjerdene, det var jo leiledningene som hadde det som en plikt å bygge. På Oddane skulle de bygge minst 6 fannige steingjerder årlig. Og beskrivelsen var at den første raden skulle være 1 fot under bakken, 3 fot i bredden, 3 fot i høyden. Og når jeg var guttunge, så husker jeg vi kunne huke på 3 grinner og slippe dyra ut i marka. Det var leit at de ble ødelagt. Så var nå endelig kanonene plassert på dreieskiver, der de skulle stå. Så fikk vi høre av soldatene at nå skulle Falkenhorst komme på inspeksjon. Han var jo lederen for Weserudbom, invasjon på Norge. Og det var voldsomt oppstyr med rødding og masse greier. Og vi var jo veldig spente vi også. Jeg husker vi sto i stua, kikket på gardina. Og fra porten kommer det en stor Mercedes med flagg på forskjermene. Og masse hilsing og klikking og greier når han steg ut av bilen. Jeg trodde jo han var en svær branne, men det var en sånn liten tett plugg. Men det som var mest iøynefallende på han, det var at han hadde sånne voldsomme røde oppslag her på frakken. Så det la jeg mest merke til. Men så var han rundt da, og så. Og da han reiste, så måtte de bygge om 2 av kanonstillingene. Og de likte ikke det da, de syntes det var bare pirk da. Men han var jo sjefen, så de måtte jo gjøre det.
Etter hvert så ble jeg jo kjent med de soldatene da, så kom ikke noen av dem som skulle være artillerister. Ingen av de kunne gjøre fronttjeneste. De hadde en eller annen skavank. Jeg vet flere hadde jo kunstig bein. Det kunne vi ikke akkurat se da, men vi visste jo det. Flere hadde bare ett øye. Og en kalte de for speilemann. Han gikk stadig og speilet seg med en liten speil for å sette på lua. Han ble mobbastakket, jeg hadde vondt av han. Han kom alltid for sent på oppstilling. Så han het Cooper, C-O-O-P-E-R, Cooper. Så jeg hadde vondt av han, stakker. Og så var det August, da, han som hadde hestene. Han var så sjeløyd, øynene sto helt inn i nesrota. At han kunne se i det hele tatt. Men han greide jo jobben sin. Og etter hvert så fikk de jo grisesug og grisunger da. Så han hadde litt å gjøre med han. Og hver uke så var han i Larvik på badet og hentet proviant. For der hadde de proviantlagret. Og det var veldig spennende da han kom igjen da, med to hester foran den prærievogna. For å se hva han hadde hentet da. Så i kammerset på Brygghuset, bestefars gårdbolig da, der hadde de provianten, så stod de og langet brød til hverandre, på lang rekke. Og jeg stod jo der og blante. Så var jeg som langet brød bort til meg også da. Jeg gravet jo det i lufta og inn til mor. Vi skulle jo smake på det her brødet, men det var ikke noe særlig. Vi var vant til onkel Valdemars finbrød, vi vet som vi sitter på. Så jeg tror hesten fikk det brød. Men soldatene oppførte seg veldig greit. Det var ikke noe tull med dem, det må jeg si. De var vanlige mennesker fra alle yrker, og de viste bilder av hjemmet sitt og ville gjerne hjem. De var lei av krigen da. Men det var fra forskjellige land som var okkupert. Det var to polakker, en greker, like mange østerrikere som tyskere, og en tjekker. Han ble jo særlig godt kjent med, for han ville gjerne lære å snakke norsk. Og en dag vi sto og pratet, så kommer en tysker bort og slår på skulderen og sier på en brisk at tysk da, at han skulle heller lære å snakke skikkelig tysk. Men det blir jo ikke en... Han heter Nikolaus Miketta, han, forresten. Så... Han ble kjent med en jente bort på landet, han ble Nikolaus Miketta. Og vi kan jo kalle det for Inga. Han var veldig opptatt av Inga. Masen stadig om henne. Så fikk hun et brev fra henne da. Det skulle jeg tolke det for, oversette. Og jeg la jo litt ekstra til da. Han var veldig fornøyd. Nå var de ikke påtrengende sånn, men en kveld vi satt og spiste, så banket det på døra. Ja, kom inn. Ja, det var Nikolaus Miketta, da hadde besøkt Inga, da var han i fyr og flamme. Da stiller han seg opp ved siden av kjøkkendøra, så ser han ut i rommet, så sier han Norska pika, fina pika. Jeg vil meg i Norge forgifte. Det var det våren 42, da kom det også russiske krigsfanger til Larvik med tog. De satt tett i kuvogner. Hele jernbaneområdet ble avsperret. Og det var dødsstraff for å yte fangene hjelp, eller kaste mat, eller ta kontakt med dem. Og de måtte da marsjere ut til leiren i Stavern. Og der overnatte de da, det ble plassert i kadettbrakka, som de kaller den. Og noen dager etterpå så kom det altså båt til Larvik med fanger, russiske fanger, som ble fraktet ut dit. Og derfra så ble de jo fraktet ut til de forskjellige anleggene for å jobbe. Og ut av Ådane kom det ca. 30 fanger daglig. De ble kjørt på åpne lastebiler
med vakt med skuddklart våpen. Og når vi var ferdig for dagen, så var jeg tilbake igjen. Og de var jo alltid sultne. Og så var det en dag, så hadde tyskerne rødda opp på proviantlaget sitt. De hadde kastet gammel frukt og epler og poteter og forskjellige ting. De hadde jo kastet i beppelinga, kudinga. Det var jo vanlig før det. Vi hadde jo måka i fjøset, vi tok jo ikke hensyn til det. Men når de kom om morgenen, så hadde de sett, der er noe spiselig. Og når de skulle hjem om kvelden, så storma hele troppen ned i møkkadynga. Og rota og fant noe spiselig oppe i spannet. De hadde alltid spann under frakkene. Og det var en veldig leven med kjefting og slåing med børsekolper og greier, men de fikk nå beholde det de fant da. Og så var det en annen episode også. Da var det han skjeveide August som kokte grispoteter i en stor bryggepanne. Og når de kom tilbake da, skulle hjem før de skulle få transport, så storma hele gjengen ned av med lokket på gryta. Og August rygget tilbake og ach, så hungrig. Og de grabba til seg det de kunne få tak i før de ble fjernet da. Det var også da veldig mye kjefting og bråk. Men merkelig nok, de fikk beholde potetene. Så var det en episode som kunne gått veldig gærent. Det var de norske arbeiderne jobbet sammen med fangene på moloen her nede. Og losset skuter som kom med sement, for eksempel. Og den gangen så var det med sild, så de norske arbeiderne hadde jo tatt med seg knipper med sild som de hadde hengt på brakkeveggen. Og antagelig så trodde vel de fangene at det var at de skulle få det da. Så de hadde jo kvarta de her knippene. Og da var det to av de norske arbeiderne som ville anmelde det, men da var det en som sa, hold kjeft, dere skal få sild av meg i morgen. Så det ble da. Så kom høsten 42, da fikk vi beskjed om at nå måtte vi flytte. Og det måtte skje i løpet av to uker, det var ikke så enkelt. Vi hadde fire kuer og hest og gris og høner. Og vi visste ikke nesten hvordan vi skulle klare det. Men de la miner rundt kysten, på stranda, og den sang la de miner. Og det var bare veien inn som var åpen. På begge sider lå det miner. Og da var det i grunn greit å komme vekk også. Det var ulevelig. Vi måtte jo fôre dyra inne. Det var ikke mulig å slippe de ut. Så folk var jo veldig hjelpsomme og snille. To av kuene fikk vi plassert på øvre nevlungen hos Elise og Aksel Vold. Ei ku hos Knut Torstein på Omre og hesten. Grisen og hønene hos Tia og Lars, naboen her. Og alt måtte vi jo pakke i esker og greier, og det ble jo spredt for alle vinter rundt omkring. Men vi klarte det innen tidsfristen. Så fikk vi leie to rom hos Martha Pedersen der, i andre. Vi var jo tre søsken da, og far og mor. Så det var jo litt trangt, men vi regnet ikke med det skulle bli så lenge, men det ble faktisk tre år vi bodde i Havna. Og far, han registrerte seg som fisker for ikke å bli tvangsutskrevet, han var snekker. Og jeg registrerte meg også som fisker for ikke å bli utskrevet til ungdomstjenesten. Så i juli, da fikk far beskjed at han måtte komme ut av Oddane, for nå skulle husene rives. Det var jo trist, han måtte jo bare møte opp, og der sto den tyske bygdelederen. Og likeså firma som skulle rive. Materialene skulle brukes på anleggen. Det var låvebygning, fjøs, stall, smie, hønsehus, garnbod, bestefars kårbolig, alt ble riving. Murene ble fjernet, det ble lagt torv, kunne ikke se det hadde stått hus der. Så var det nye huset som var bygd i 1930, det ble heldigvis spart om, barndomshjemmet mitt. Der bodde jo offiserer.
Og det var nok kjelleren som var spesiell, for den var jo frostfri, og de hadde jo de dyrka poteter og grønnsaker, og de brukte kjelleren da, for den var jo frostsikker. Jeg ser bilder på, ja, det kan jeg se her borte etterpå, av hvordan gården så ut før de ble rivet. Så var det i mars 42, da var det skirenn, der som bakeriet er i dag. Jeg vet ikke om det var Asbjørn Husarev, var skirenn, hvem som arrangerte det, jeg ikke sikker på. Men det var skirenn, og det var ulovlig under krigen. Men det var jo samlet en god del mennesker der borte. Og løypa, den gikk bort Omrestranda, over til Omli, ut til Møren, Værvågen, Sandstein, Sørskauen og ned Ollebakken. Da var det innkomst. Men det jeg husker var at Leif Thorstein, han vant jo førstepremien. Det husker jeg, men hvem andre som var med, det er jeg ikke sikker på. Nå var jo det ulovlig, og når det her skirennet var over, så sto det jo igjen en del mennesker da. Og der skal vi se en hirtropp komme nede fra havna, med lagfører i spissen. Og i det de passerer rundt, vi var numre den gangen, men vi kan si at de gikk jo opp skoleveien etter hvert da. Men i det de svinger av veien og skal gå til skolen, så blir det jo ropt ukvemsord, og en med ganske høy røst ropte opp med kongen og fleskepølsa, og ned med nazistene og fiskepølsa. Og vi var livredde at de skulle snu og komme opp til oss og arrestere oss. Men merkelig nok, de bare gikk opp på skolen og hadde møte. Det var fin musikk. Ja vel, så da vi kom på skolen mandag, da var hele tavla skrivet full, med store bokstaver. Og skorget var helt sånn, de må ikke tørke ut noe av det som er skrivet på tavla, de må stå. Og han hadde fått beskjed at vi elevene måtte pugge det som sto på tavla, og det måtte vi. Og da, jeg kan huske det sto, les Norges historien, hvordan England i de siste 350 år har bedratt og skadet vårt land. England er hykleriets faste borg, og så videre. Og det ble stående, jeg vet ikke hvor lenge det ble stående, for jeg sluttet jo skolen da i 43. Men så var det noen dager etterpå. Så ble det satt ned noen taklekter i hagene rundt omkring i havna. Det var jo dyp snø den gangen. Og jeg vet hvertfall at onkel Ove ble det satt en både på Nordsjøhuset og en på Sørsjøhuset, men de andre stedene husker jeg ikke nå. Og så kom det oppslag at hvis de lektene ble rørt, fjernet, så ville 10 av nøvlen hans mannlige befolkning bli skutt. Det kom det oppslag om. Vi vet ikke hva årsaken var, men skorget var helt, når vi kom på skolen, hver dag vi kom på skolen, så innprentet oss, må ikke røre de lektene, ikke røre de lektene for all del. Den lista var jo noen som prøvde å få tak i frigjøringen, men da var det makulert. Det var den såkalte jøssinglista. Som var satt opp. Jeg lurte på hvem det kunne vært i havna. Det var ikke så mange å ta. Men heldigvis, det skjedde ikke noe mer. Det eneste som kan si noe om det er kanskje Jorden. Hun var jo såpass stor da. Og det ble jo de ble i hvert fall stående der. Og så var det jo masse miner som kom i land på strendene. Og det var noe snart med oss.
saltstein. På tvistein var det en mine som kom i land på etasjære og eksploderte. Det gikk noe bra. Men her på Havnefjorden var jo kommet da to hornminer som hadde lagt seg ned på sandbankene på revet her nede på stranden. Og de lå så nær bebyggelsen at de torde jo ikke sprenge dem. Så de måtte tømmes ut. Og da var det han Kurt Stratsmeier og han Spisen på Oddane som hadde med sånn, når det var sivilsaker, så var det han som måtte ut. Han syntes selv, i hvert fall selv, han kunne snakke godt norsk. Men det var en sånn brødlape da, som trakk pistolen for den minste ting. Og så var det jo da de som hadde de største skøytene i havna, det var jo Arnt Andersen og onkel Ove. Og da ville han at de skulle ta ut minene. Men de vegret seg jo, det var jo litt skummelt. Men onkel Ove, han, husker, han sa han hadde en del oppe hos reparatøren, så han kunne ikke få starta motoren. Og da var det opp med luggeren. Følgte med onkel Ove opp til smed, mekanikeren. Så måtte han bare si sånn at du, jeg skal hente den delen til motoren, for jeg blir tvinget til å ta ut noen miner. Så fikk han en sånn fiktiv del da. Og han måtte jo starte opp skøyta, og de måtte jo taue de minene ut. Da la de seg midt på fjorden, og så taua de ut med en prom, trallveier ned på Olestranda. Og så kunne de taue ut minene da. Og de ble sprengt i vestkant av Brampskjæra her ute. Og da kom det jo mye fisk opp da, så de holdt på å fiske opp svimeslått fisk. Så det var ganske kraftige sprengladninger i minene. Så var det jo Asbjørn og jeg da, vi var jo de to musketerer, vi var vel ikke de tre musketerer. Husker du vi laget svartkrutt? Ja. Du kjøpte jo på apoteket det vi trang. Det eneste vi ikke kjøpte, det var vi skulle ha tekort. Det var en av bestanddelene i svartkrutt. Jeg har den formelen enda, jeg kan lage en svartkrutt enda, jeg. Og vi fant jo på mye rart, og vi ble jo naboen, og vi bodde jo rett ved siden av. Vi var jo stadig ute på jakt og fant på mye rart. Vi lagde jo geværer, og vi var jo i hærlandet på Tyskland, der vi hadde øvelser og pellet tomhylser. Og så fylte vi de med krutt. Og en av tingene det var at vi fylte en mausepatron med krutt, og så sto en med sprettert. Og så en liten luntestøv da, nede i kruttet. Og så en fyrstykk, var en som sto med en fyrstykk og reiv av. Og så var det å skyte den opp i lufta, vet du. Og den gikk jo høyt opp da, og så smalt det i lufta. Det var noe en ting. Men så fant vi på at vi skulle lage luftvernkanon, husker du det? Med sykedrammet. Så var vi i det fjellet tvers overfor Svareberget, og snakket med alle her oppe. Oppi der rigget vi til en sånn sykedramme med et jernrør og fenghold og greier, og fylte krutt i en patron som drivpatron. Og så hadde vi granaten, det var en fylt mauserhylse med en sånn luntestup så langt som sånn omtrent. Så satt vi den der i kruttet, og så fylte vi opp. Og den gikk jo så høyt, vi kunne ikke se den. Men så var det litt lang lunte da, så den dala ned, og så smalt den rett foran døra til der man hadde, der bodde jo tyske vaksen da. Og der skal se enda døra fartfold. Alarm, skal jeg gjøre alarm! Med geværen i handen og hjelmer, og de hadde ikke fått kledd på seg, men de var innfløy mot Alingsås, husker du det? Men jeg tror ikke de oppgave oss da, for vi var de som stod litt høyt på fjellet. Men så var vi ute i Søskauen, da var vi ute der på, vi hadde jo hvert vårt gevær, som vi hadde laget selv. Og så, det var i hvert fall jeg, Torbjørn, bolig på Skittnøret, og noen flere. Så var vi på det fjellet der i vestkant av Sjøskauhytta, som vi sa den gangen, litt høyt oppe. Og da var vi akkurat ferdig med skytinga. Og så nederst i Millbakken får vi se det kommer et tysk skip, naturlig, med smeiser og brøst og opp. Det var jo snø.
Vi fikk gjemt geværene våre inne i snøfana da, og sto der uskyldig og plante, og de kom andpustende før det opp. Ja, men de skysen ikke hørt. Ja, ja, så vi tar hin. Da hin. Da vi har gått opp til sittende skøy. Det gikk bra. Ja da. Vi fant noe mer viske. Det er rart den lever, som Håkon sa. Ja, det var jo allerede nevnt før at i mai 1940 så ble det delt ut brødkort. Bensin, den var jo allerede rasjonert. Og etter hvert så ble jo alle matvarer på kort rasjonert. Tobakk, brennvin, alle som aldri hadde røykt, fikk kort, og brennvin også, som aldri hadde smakt en dram, de skulle ha kort. Så i august 41, da ble radioene innlevert, fikk beskjed at noen måtte levere inn radioene. Det var bare de som var medlem i NS som kunne beholde radioene. Men så var det også våpen som ble innlevert. Det var dødsstraff for å ha våpen. De ble innlevert. Og da var det nok om du bare hadde noen patroner, det var nok. Du kunne bli arrestert og sendt i hvert fall på Grini, i det minste. Men det var jo noen som beholdt våpenet da, og Love var en av de bolige. Han leverte ikke inn, så han beholdt våpenet. Det gikk noe bra da. Så var også de, alle over 15 år, måtte ha grensesonebevis med bilde for å vise for seg. For de kunne ikke reise for eksempel herfra altså til Skien. Det var over grensen til Telemark. Grensesone vest var vi da. Så du måtte alltid ha det med seg og vise når det var til altså, patruljer ute på kontroll, så måtte du vise at du hadde det med bilde og det hele. Det var en slags pass det da. Så var det jo Jesperen igjen, for å ta en historie om Jesperen igjen. Han var ute og syklet. Og så på sidevesta på syklet, så hadde han sykkelpumpa, den stakk opp av sidelomma. Så ble han stoppet en kontroll, og han visste jo grensebovis. Og så var en av de soldater som fikk se den der sykkelpumpa som stakk opp. Aha, waffe! Våpen altså. Ja, luftwaffe. Så var det da i avisene i februar 41 ble det avertert at alle menn født i 1922 måtte melde seg på sesjon til arbeidstjenesten. De ekserte jo da med spaer, ved foten spaer, på aksel spaer. De ble da lært opp til å marsjere, men med spaer. Og så er det jo en vits da, det var en vei bort til Kjølling. Der går jo arbeidstjenesten, og så var det en av arbeidstjenesten som gikk vakt med spaer på skuldrene. Og så hørte noen romstert i noen busker. Og så gikk han bort og sa, hold, hvem der? Kom frem, men så begynner jeg å spa. Ja, takk for meg. Ja, takk så langt, Halvard. Halvard har henvist til bordet her oppe. Her ligger det en del ting som ble laget av de russiske krigsfangene som var på Oddane. Det er fra forskjellige som har kommet med de, og Halvard har hatt med en god del. Og andre ting som ble laget. Det kan dere nå, vi skal ta litt av pause, så kan dere ta og kikke på det. Også må jeg antyde allerede nå, Halvard,
det noen som har gjort henvendelser til meg og sier, går det an å få gjort noen avtaler med Halvard om omvisning og sånt ute på Oldane? Kan ikke vi tenke litt på det, og så må vi si etterpå, når vi har hatt litt pause, på hvordan det kan eventuelt ordnes. Eller vil du gjøre det med en gang? Det pleier å gå bra, men jeg har ikke kalender med meg nå, for juni, den fulltegnet. Men hvis det noen, så... Men da må det jo være 10-15 stykker i sammen. Så det går bra, det. Og da kan de bare henvende seg til deg. Da må de henvende seg, så må vi bli enige om tid og når vi kan gå. Og den ene måneden, hørte dere, den allerede boket ferdig. Juni, den nok så fulltegnet. Ja. Den første jeg har nå, det 9. april. Ja. Så, men det er mange som ønsker det, men jeg jo alene om det foreløpig. Altså, men jeg synes det moro og interessant at folk interessert. Så jeg kan godt det, men bare ikke bli for mange på en gang. Vi får ta det litt over flere uker, da. Ja. Jeg tror det mange som har lyst, altså. Ja da. Jeg tror at det også blir gjort kjent at man kan gjøre det, så blir det enda mange flere. Ja da. Dette kan bli den ene kjære innovasjonen. Ja, det kan det. Det kan det. Da må vi sette grenser. De får jo det, vi får jo det. Slår jo av den der ting. Og så er det da. Så der er det da, det er jo godkjent blendingspapir. Jeg tapper meg rundt av den. Den skulle jo da ikke være gjennomsiktig og slippe lys igjennom. Da skal jeg hoppe inn igjen. Da må jeg hoppe inn igjen. Ja. Jeg kan jo si også den... Det var godkjent blendingspapir. Den fikk du kjøpt i butikken da. Og det nok så solid papp. Noen laget jo rullgardin av den. Og andre laget trerammer. Det var jo masse styr da. Og det var som Jesperen sa, at han ble nok for ubåt er han. Så er det B-såpe. Den kan du jo se på. Så er det rasjoneringskort. Og så er det sånn som vi alle over 15 år måtte ha. Og vise frem når det var stadig kontroller. Her er det... Det ble jo bygd masse lembrakker på denne. Og det er en tegning, hvordan en lembrakke så ut. Det er også... tegning av en bunker. En av mange som ble bygd nok så tidlig. Folkebunker, som bodde folk i da. Det er papirhyssing, som var under krigen. Den var jo grei så lenge det ikke ble våt. Den var jo til med bruk som dreggtau, men da var det en tynn ståltråd inne i senter. Og så er det små ting som vi har fått i bytte med fammene, russerne. Påfugler. Og også en liten påfugl her. Jeg har også mange andre ting som jeg ikke tok med akkurat nå. Og så har jeg den staven, bekestaven min, som en russisk fange har laget til en offiser. Antagelig har fått noen brødskiver for den, eller kanskje et brød. Og den bruker jeg gjerne når jeg går vakteren eller har omvisning. Her er jo oppslag når jeg måtte levere inn våpen, radioene. Her er overgivelse av Oddane, fra tyskerne til de norske. Noen kjenner kanskje Paulus Irgens. De ville ikke overgi seg til de første som kom, for de kom jo i Topplu og Nikkers. Det var jo ikke sånn tyskerne likte å overskrive. Så de måtte ha gått hen til Paulus Irgens, og han tok på seg uniformen og ble med ut da. Han snakket også tysk. Og så var det Trygve Narvesen, han var jo sjef for hjemmestyrkene. Og det gikk i veldig rolige former. Var helt greit, var ikke noe problemer. Tyskerne flyttet ut den 12. mai og la seg i leir der oppe på campingplassen. Og
de norske da som skulle passe på, de flytta da inn. De norske hjemmestyrken som skulle passe på både kanoner og ammunisjon og det hele. Og her også, jeg snakker jo om minene, de ser jo sånn ut da. Det var hornminer. Jeg husker på Møren en gang, så Torbjørn og jeg var ute og rusla der, så hadde det vært kuling, og det var ganske mye sjø, dønning. Så ser vi det kommer en mine på dønningene. Og vi ventet da til den la seg på still inn på steinene. Og vi var nesten bort ved mina, så så vi det kom tre store brott. Og vi beinfløy og kastet oss ned bak en stein. Og når vi kikket fram, så var mina kommet enda mye lenger opp på land. Da var vi nede ved en spesielt mina. Torbjørn var opp med kniven og spikket litt på hornet. Og fant ut at det var bly i de hornet. Kanskje vi kunne bruke noe av det til hagel. Det er jo sånn som det så ut både andre før husene ble rivet. Der ser vi de fine steingårdene. Ja, og det er han, tyske sjefen. En sympatisk, grei kar. Må ikke noe si på det. Han var grei, han. Og så var det Kurt Strassmeier. Han brødvapen som jeg nevnte, som trua med pistol. Skjøtene ut og tøve miner. Jeg kunne fortelle mange historier om han, men det vil ta for lang tid. Det bør vi ta en annen gang. Ja, vi kan jo også stille noen spørsmål etter pausa, sånn at hvis noen har noen spesielle, så kan vi komme tilbake til det. Det kan du gjøre. Og så er det noen leker, pluss brødfjerder, som også russiske krigsfanger har laget. Jeg kan si følgende, folkens. Forrige gang, fra et halvt år siden, da var det sånn at vi raket opp for kaffe lenge før alle hadde fått, fikk ikke engang lukta på den. Og kakene, de ble usett vanlig drøye. I dag har vi nok kaker, småkaker, og vi har nok kaffe, og fordi dere ga så mye i den der kaffekorva, som også i dag står ute på gangen der, så kjøpte vi 12 nye kaffekanner, så før dere kom i dag så har vi kokt 18 liter med kaffe, og det står to andre ferdige kanner, eller kjeler, som vi skal fylle på. Så jeg tror i dag skal vi greie å ha nok kaffe og nok småkaker, så alle får litt hver. Da sier vi velbekomme, og så sier vi foreløpig takk til Hallvard, med en klapp. Hvis noen av dere hadde spørsmål, jeg har et spørsmål til deg, Halvard, så jeg begynner med det. Det sa du at du ikke ville si noe om, og derfor så tenkte jeg at det skal jeg benytte anledning til å spørre om. Du fortalte meg, da jeg var ute hos deg på Ådane, så sa du at det kom en mine som kila seg under sjøstua.
Kan ikke du si noen ord om det? Ja, det skal jeg slå på den. Jeg kommer deg I møte og trykker på ditt bryst. Ja, det var jo stadig miner det kom under krigen da. Så stod det en inn på sydsiden av fiskebua. Så kom det en sånn minelignende gjenstand. Driver hans innover. Og så sier de, kommer en inn under sjøstua, så går en til, blir den blåst helt vekk. Og det går ut over havna også. Så var det en av de som stod der, han sa ingenting, han bare gikk bort og startet kongen. Og ut på fjorden, og velta den der dingsen opp I kongen. Og da han kom inn til brygga, så var det ikke et menneske å se der. Og han fikk baksa den her I land på brygga. Og da kom de tittene frem bak huskjørende vann. Nå visste seg at det her var ikke mine, det var en karavan som ble brukt I mine-sveiping. Det var jo horn, men den lignet en torpedo, den var jo så skummel ut da. Men han gjorde jo en innsats. Det gjorde han. Jeg skal ikke nevne navn. Kongen har jo valgt språk alt for Norge, der var vel alt for han da. Ja da. Nei, det var samme mann som fylte drivstoff på tanken. Flybensin. Flybensin. Kan du ikke si hvem det var da? Nei, jeg sier ikke det. Nei, det personvern, vet du. Ja, men han jo død. Ja, men det greit, han var ærlig. Det var en hyggelig kar. Ja. Jeg pratet mye med han. Ja. Og han var mye her på Bedreslo. Ja. Og bedre han også. Ja, Ja da, har du vært politiker så vet du hvordan du skal komme unna det. Eller blir det plompet mitt oppi. Ja, folkens, har dere noen spørsmål til Halvard? Spørsmål av mer eller mindre intrikat karakter. Ja, nå må du ikke vente på hverandre da. John? Jeg har fått noen spørsmål som ikke jeg kan svare på om de lånene. Og det når vi går utenfor der og fisker, så lurer jeg på hvorfor ligger den piggtråden der nå? Det for at det vernet eller for å ta vare på det? Den vernet I dag. Den vernet. Men det ble jo fjernet 1 kilometer med piggtrådhindre I 70-årene. På kysten. De var ofte 8-10 meter breie. Og de var jo meislet ned I fjellet med bolter, og de var solid bygd. Men det var jo anbud på det, og det var en som fikk anbud. Og så spør han far om at de kan, han som fikk anbudet, om de kunne legge noe av de piggtrådene I kløfter og klover og sånt, og fylle jord og stein over, og det skulle ikke synes. Ja, sier han, hvis de gjør det, så det greit. Det ble ikke gjort. Så det klover på Oddan I dag som full av piggtråd. Ikke gjort noe mer. Og den tyske piggtråden, jeg har tatt vare på en som har ligget ute nå I 75 år. Den faktisk like god, like fin. Så den har jeg tatt vare på. Den, når det kommer folk på omvisning, så får de se den bunten med piggtråd. Det utrolig. Og den piggtråden som igjen nå, den vernet. Det utrolig, den jo da fra, ble jo laget da I den gangen, og den jo der enda. I den salten og det der ute. Så jeg vet ikke, det var vel nesten kronikkelstål I den, tenker jeg. Hans Gunnar. Ja, de fortidsminnene som var før tyskerne fjernet de, Finnes det noen dokumentasjon eller noen ting på det? På minene? Nei, på de gravrøysene og det som var før, inne på området, før tyskerne fjernet det. Det står vel I noen historiebøker. Okay. Men det var I hvert fall, ei av røysene var nok 8 meter I diameter. Og det var nok en par, 2-3 meter høyde. Og de lå jo på de høyeste toppene. Og der var det vanskelig å komme opp. Så det var nok vikingtida, de kappas vel om hvem som kunne bære de største steinene opp, kan jeg tenke meg.
Og det var nok ikke bare en og to, de har måttet vært mange mann. Men da hadde det vært moro å markere hvor de var. Ja, det vet jo jeg. Ja, men jeg har jo tenkt på at jeg skulle sette ned en påle eller noe da, og markere der de var. Og jeg har også tenkt jeg skulle markere der lendrakkene var. For de var mange. Så jeg har jo tegning på en lendrakke her borte, kan du se hvordan den er konstruert. Andre spørsmål? Da blir det mulighet for å melde seg på til Alvar og få omvisning senere på året. Ja, ja, ta det med ro da. Ja, Charles. Charles, vær så god. Jeg kjenner meg de fleste. Alle har vært inne på Jespersen. Og han var ute og syklet. Og så var det en tysker som stoppet han. Han vil si ammunisjon. Har du rake opp, du da? Da var det en i London som reiste frem og tilbake til Tyskland, til Berlin. Hva het han? Utenriksminister. Chamberlain. Nå blir det fred i vår tid. Det var ikke lenge etter så kom tyskerne, tok det ene land etter det andre. Jeg husker godt den dagen de første tyskerne som kom til havna. Da var jeg ute i haven, så hørte jeg de sang noe så nydelig, flerstemt. Det ikke fagen, det gegen Engeland, Engeland. Kom nedover og nedover, nedover mot brygga. Der satte de det bare flere hundre tyskere. Og da er det som Halvar inne på, gjestgiverige. Og Sjøstua ble åpnet, og var jo Overum som eide den gangen. Han hadde jo drevet fra 1920-årene. Han hadde to sønner som heter Per og Pål. Ingen av de ville ha gjestgivere. Derfor så kom tyskene dit. Og han var også inne på at de tok bedehuset her. Og da fikk vi lov å titte inn til det. Da var det tre etasjer med køyer. Og da hadde vi jo møter her tidligere, men det fikk vi ikke ha da. Så vi fikk lov å låne skolen. Så der var vi hadde møter. Og tiden gikk. Og tysken, da har vi hørt så mye fra Halvar, så jeg skal ikke gjenta det. Men noen tyske kom jeg også i de snakkene da. Og alle tiders karer. Så kommer en dag og banker på døra. En svær høy. Han var ikke offiser, men han var sjåfør. Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong, sa han. Og så kommer han fra Hong Kong. Og Håkon. Jo, han skulle ha den svære panserbilen. Vi skulle inn på kino. Nei, det tør ikke jeg sitte med. Da tror jeg blitt nazist, sa han. Vel, vel, når de reiste nå inn. Og du vet, tyske, de fikk lov å parkere hvor som helst nesten. Og de står i kø. Da var det en politi. Ikke trykk så på der. Bare trykk på, bare trykk på. Så bare dag etter dag, Hong Kong skulle ha han. Men så, en dag,
Det var i 7. mai 1945. Da var jeg med pappa ute i Bradskjæren. Han hadde laksegarn. Og plutselig så snur jeg rundt. Og pappa, se det ene flagget etter det andre kommer opp. Og vi hjem da, vet du. Unnskyld, hvis jeg leker. Og vi inn, og vi var med og var så glade da, vet du, for da var det fred. Men det var ikke helt. Så var det Maurits Fredriksen. Han hadde en radio. Og den satte han i vinduet. Åpnet vinduet så alle kunne høre det utover havna. I morgen skal du komme fra London. Et fly. Men det var fire. Et som, og det skulle gå langs i kysten og opp Oslofjorden. De skulle opp til Oslo for å undertegne fredsavtalen. Og det første flyet, de fløy frem og tilbake for å se at det var klart. Hva heter det, det store flyet, det svære greiene de hadde. Det var de høye herre fra London. Og så var det et fly bak. Sunderland. Husker du hva det heter? Sunderland. Bare det, ja. Så bare, plutselig så kom det tre tyske fly, men det var før dette hendte. Så to av de for av sted, lav høyde, over Løvald og videre. Det andre fløy over Råholmen, og opp på Obersavna, og opp på Obersavna. Der landet det, men det brant ikke. Men du, husker du det der Amerika-flyet? Som landet opp og sadde, men det skal ikke ta noe for det. Det var et sted, skjønner du, så var det mange kvinner, og så sier jeg at prater bare sjukt opp her, sier jeg. Er du aldri sjukt i dag? Jo, sier jeg. Jeg er sjuk.